for at man skal få en vinner, så det noen andre som ikke kan vinne. Og den aller siste av de andre som ikke vant, det var deg, Sigve Enes. Ja, det ble vist det. Du ga deg en god kamp. Ja, det var ganske overlengd på slutten der, men det var ganske stor kipstid for han så. Så. Ja, det var et eller annet som skjedde når det var tre stykker igjen, og du hadde en veldig sentral hånd mot Bedell, hvor du var all in. Han satte deg all in. Bordet var 2-5-9, og en turnkort med nok en toer. Det var to hjerter. Du hadde to par med 9-5, topp to. Hva var det du tenkte? For da gikk du I en ordentlig tenkepause. Ja, jeg satt han på et fløsje dag der, I og med at han bettet så lite inn I potten på turn. Da. Så det virket som han ville ha et ekstra kort, så jammer han, og da virker det også som han ville ha meg av. Da. Så ja, jeg satt han på et fløsje dag, og det var rett. Så, ja. Men hvor lett det å sette Tom Bedell på noe som helst? For han kunne gått inn I denne hånda med 5-2, og han... Ja, kunne for så vidt da, men jeg tror ikke han hadde bettet toeren på turn så lite inn I den potten der. Da hadde han heller bettet litt større, tror jeg. Så da... synes det var ganske klart at det var fløsje I dag akkurat på den andre veien. Og det betalte seg, da doblet du deg, og da var det ikke så langt stor avstand mellom deg og Monica. Nei, da var det ganske close. Hun var litt over meg likevel, men det var ganske close da, ja. Men så bare sklei hun ifra. Ja, det var jo, altså hun jo hørt at hun var heads up, har en titel der for før, så det nok si at mer solid enn meg på heads up, og så hadde hun bedre kortsnitt, tror jeg, også, som gjorde. Men Sigve Enes, så vidt jeg har klart å se I resultatlistene, så dette ditt aller beste resultat I noen Norgesmesterskap. Hvordan har uka vært? Ja, det mitt beste resultat da. Dette veldig kjekk vekk, egentlig. Jeg jo fornøyd. Du jo skuffet når du ryker ut, selvfølgelig, men ja, altså, når jeg kommer hjem og får tenke på det, så jeg nok fornøyd, ja. Jeg skjønner veldig godt at du skuffet når du så nær titlen. Men du har slått 750 andre pokerspillere. Du har slått veldig mange fryktelig gode pokerspillere. Hva blir det neste for Sigve Enes? Nei, si da. Det blir vel NM med Gardermoen da, sannsynligvis. Satser vi på en ny deep run I main event da, eller? Ja, må jo gå for det igjen. Andre turneringer som du liker å spille? Nei, ikke noe annet, så vidt jeg vet forløpig. Du får ha en riktig god tur hjem. Du drar jo hjem 750 000 kroner. Det hjelper kanskje litt på følelsen. Ja, det hjelper nok. Jeg våkner opp I morgen. I kveld så det litt hardt, men ja. Blir det hotellrommet, eller blir det en liten fest allikevel? Jeg tror det hotellrommet en middag, og så legger vi tidlig, eller så tidlig som vi har. Har du tidligere hjemreise I morgen? Nei, flygår for to eller noe sånt, så greit tid. Jeg sier gratulerer med en strålende innsats og en fantastisk annenplass, Sigve. Og så ønsker jeg deg lykke til og håper vi ser deg igjen, både på Gardermoen og på de neste utlands-NM. Jo, tusen takk.